Hva er ditt forhold til rucola? Nei, det er noe av det første jeg tenker på når jeg våkner. Altså, jeg må ha rucola. Hvis ikke jeg får ruclaen, så blir jeg rett og slett stresset, og morgenen blir liksom ikke like bra, da. Så det er en stor del av livet, rett og slett. Greia er at jeg så storebroren min og kompisen hans drive og bake rucola, da. Så synes jeg det så tøft ut, da. Han ser litt voksen ut, og det er liksom badass. Så jeg ville bare prøve det. Jeg ble ikke noe særlig dårlig først gang jeg prøvde det. Det var litt ubehag, men ikke noe særlig. En ting som er dumt er at det er veldig dyrt. Særlig i helgene så går det en del vokser. Så er det veldig mye søl. Særlig når du bruker den løsjokoladen, så det er litt ekkelt. Derfor har jeg prøvd å slutte, men jeg har liksom ikke gått helt for det da. Jeg har bare begynt igjen, for jeg gadd ikke å slutte da. Hadde jeg prøvd ordentlig, så hadde jeg klart det. Addiction is always stupid. What's extra stupid about being addicted to snus is that it damages your mouth and increases the risk of cancer.